Ryggraden i det norske bondesamfunnet er kvinnen som jobber i det skjulte. Kvinnen som ikke forventer eller ønsker oppmerksomhet omkring sitt virke. Det er de som har stått for opprettholdelsen av kulturarven gjennom å verne om familien og tradisjonene. De har styrket samholdet og har en finger med i alt organisasjonsliv. Det er kvinnene som sjelden nevnes, og som har gått i skyggen av sine menn, som nå skal fram i heder. På en liten gård i Etnedal har Ruth Månum stelt for dyra og familien sin. Hun liker å dikte og er aktiv i foreningen Solstreif, som jobber for de gamle og handikappede i bygda. Jeg liker for eksempel veldig godt gamle folk. Synes det er så, det er slik erfaring, og det er så, det er så mye godt. Mye godt i det, vet du, for jeg har prøvd livet. Og det er slik med meg, jeg dømmer ikke så hardt noe. Jeg klarer ikke det. Jeg synes at det er så for å være så takknemlig, for at den har det så bra som den har det. Som ung jente måtte Kari Kana fra Sør-Aurdal ta ansvaret for familien sin. Hun stelte hjemme og fikk ingen mulighet til å tjene penger. Først som pensjonist kunne hun styre over egen pung. I dag tar hun seg fremdeles av sin 85-årige bror. Ja, det var en sånn selvfølge. Jeg hadde liksom ikke tenkt over noe annet. Det var min plass. Så det var en selvfølge at jeg skulle stelle for alle mine. Og så er jeg veldig glad jeg har fått laget til fester og sammenkomster for folk i bygda. Vi har et bygdehus borte her, og når jeg får komme dit og så legge duker på bordet og blomster og pynte opp, så kommer masse folk. Da er det en stor glede for meg. Kristi Aaborg stiftet skolemusikken og husmorlaget. Hun pleiet sin krigsinvalide mann og satt på Stortinget som vararepresentant. For tiden jobber hun målbevisst med serviceboliger for de eldre i kommunen. Det forplikter å bo på et sted. Det nytter ikke bare å gå og sute og si at det blir ikke gjort, og det blir ikke gjort. For vil han ha noe gjort, så må han gjøre sitt selv. Og få andre med seg. Helst prøve å være og dra. Det har noe, den erfaringen har noe jeg gjort, at du må ta det opp, og du må være pågående. Du må ta det opp igjen og opp igjen. Så til slutt så blir det leit maset ditt, og da hender det at du får det gjennom. Sigrid Snortheim har levd et liv med tunge byrder og hardt arbeid på gården i Vestre Slidre. Hennes eldste datter døde bare 16 år gammel, og mannen var mye syk før han døde. Men det er en sterk kvinne som i dag lever sammen med sin 40-årige psykisk utviklingshemmede datter. At gamle folk dør, det er jo noe som jeg forstår. Men når unge folk går bort, så protesterer vi. Da forstår vi kirkelig. Og det er vanskelig å komme igjennom. Det er noe som en vel alder kommer helt over. Men selvsagt så blekner jo minuten etter kort. 23 år gammel bestemte Margrethe Kvåle seg for å ta over gården da faren døde. Slekta frarådet henne, men hun ville beholde familiegården. Første sommeren etter en far var død, da bodde jeg på Smådalen. Og da jeg var ferdig en kveld med krøttråd, det kom så tidlig, da gikk jeg hjem, et stykke hjem på fjellet og sette meg der i kveldsåren og så hjem i fjellet her hjemme. Og da tenkte jeg at jeg skulle prøve alt jeg kunne for å redde garn. Da jeg hadde hatt tennisgut i 6 år, da først gifte jeg meg. Men det var ikke med tennisgut. Nei, det var det nok ikke. Anna Stordal fra Østre Slidre har levd i skyggen av sin mann. Sammen har de startet og bygget opp helsesportsenteret på Beitostølen. Hun er en poetisk kvinne som ikke liker å snakke om seg selv. Jeg er en liten fjellbjørk. Yr og ung, med kruna tung, av gule, gyllene blad. For det er høstnet nå, men det gjør ingenting. For
Jeg ung, som sagt, og liker pynt med å byte drakt. Disse seks kvinnene var i går samlet på Fagernes, og initiativtaker til kåringen av Valdres hederskvinne, Jon Wangensteen. Hvorfor har du satt i gang dette arrangementet? Det er ikke bare herremennene som skal ha kongens fortjenestemedalje og slikt. Kvinnene reier at like mer viktige jobb i mange tilfeller, og derfor skal ikke de glemmes, mener jeg. Som hederskvinne i Valdres 1992 har juryen samlet seg om Anna Stordal. Og han og jeg, vi sammen går mot ny og ukjent vår.